Windows Utforsker eller Filutforskeren er verktøy vi bruker for å bla gjennom filer og mapper. Du får tilgang til Windows Utforskeren på flere måter, og jeg skal gå gjennom noen av disse. Åpne Utforskeren for en snave på oppgavelinja. Trykk på ikonet for Windows Utforsker. Ikke alle har det ikonet her liggende på sin datamaskin, men her er absolutt den raskeste måten å få tilgang til programmet. Åpne Utforskeren ved å trykke på startknappen og velge datamaskin. Du kan høyreklikke på den samme startknappen og velge Åpne Windows Explorer. Du kan også søke etter programmet ved å gå til startknappen og taste inn Windows Utforsker i søkevinduet. Du vil se at maskinen finner Windows Utforsker-programmet, og du starter programmet ved å klikke på her.